Hei dere, da skal vi ta og sjekke ut et par ting her i Lightroom, og det blir vel en av de siste videoene så langt. Nå har jeg laget en bildemappe, det er den samme som dere kommer til å laste ned, og nå skal jeg importere den inn i library-funksjonen i Lightroom. Og da ser vi her borte til venstre side så har vi Select the Source, og da vet jeg at den ligger på det som heter skoledisken, som er en USB minnepinne. Jeg går under program, og da vet jeg den ligger under programvare, den ligger under Lightroom, og den ligger da under sertifisering, som er det dere skal gjøre. Her ser vi har en mappe som heter øvelse, Lightroom, og da passer vi på, ikke sant? Automatisk så vil den sjekke alle bildene, og så nå skal vi flytte den her over. Da kan man også velge en egen, at nå har jeg valgt i bildemappa på Macintosh HD-en. Den ligger under brukeren, så Atle 1612, og så går jeg da til bilder, velger bildemappa der. Jeg har valgt en subfolder, kan du velge hvis du vil, som heter da sertifisering. Her kommer det jo kanskje andre sertifiseringer også etter hvert, og så velger jeg da importen. Da ser vi at bildene raskt legges inn. Og det neste jeg tenkte jeg bare skulle vise enkelt, det er jo at man da kan eventuelt, hvis man vil, så kan jeg ta disse her. Så kan jeg velge her nede på Collection, så kan jeg ta plusstegnet, Create Collection, og så kaller den for eksempel sertifisering, og det er Lightroom 2016 Create. Og da ser vi at den ligger her, som altså en veldig enkel måte. Hvis man har flere bilder, så er det jo veldig rotet å ha, kan du si, hundrevis av bilder. Og da går det an å lage forskjellige. Man kan ta fra skoletur, sommerferie, ikke sant, forskjellig sånt noe. Man kan dele det opp i. Så her ble det da sertifisering Lightroom 2016. Da har vi bildene. Vi skal begynne med en ting. Jeg velger et av bildene. Vi går inn i Develop-moduset. Og da ser vi at vi har bildet her. Et fint bilde, men så ser vi at det er jo helt håpløst skjevt, selve bildet. Da skal vi vise hvordan vi kan rette opp bildet. Det kan vi gjøre her inne. Da klikker jeg her. Nå er vi da i Develop-funksjonen. Klikker her. Og da ser vi får en angle. Det er flere måter du kan bruke det her. At du rett og slett justerer og bruker de hjelpelinjene. Den vil jeg jeg ville heller ta sånn som den her. Det er rett og slett, du bare drar den langs en av linjene. Den fungerer både på horisontale og vertikale linjer, og retter da automatisk opp. Og så vet vi jo, siden dette her er en ikke-destruktiv, så kan man alltid gå tilbake hvis det var noe man savner i bildet. Det vi skal gjøre da videre, det er å se på dette med crop. Det er inne i samme verktøy. Det ser vi ligger her oppe. Og den første er dette som da heter original. Og det betyr at han holder seg i den samme. Og da ser vi at vi kan kroppe her bildet. Vi kan dra og på en måte justere akkurat sånn vi vil. Du kan så klart justere bakbildet også, sånn at du kan finne akkurat det utsnittet du skal gjøre. Du kan
velge forskjellige innstillinger, som her ser vi på den her, hvor du kan velge forskjellige innstillinger. Du kan også, hvis vi går tilbake, så kan du, hvis du holder inne Shift-tasten, så holder den proporsjonene, sånn at når du, hvis du ønsker å beholde proporsjonen, så kan du for eksempel holde inne Shift-tasten, og så kan vi justere sånn for eksempel. Det siste vi skal se på, det er jo også at man kan velge for eksempel her, borte på original, så kan man jo gå for eksempel til kvadratformatet, og da kan vi også her, ikke sant, ta og justere på hvor man vil ha den, og så har man da justert kroppen her. Så ser man at man kan alltid gå tilbake, og da ser man hele bildet, men nå foreløpig så er jeg fornøyd med denne kroppen. Så. Det neste vi skal se på, det er hvordan vi kan lage en rating. Eller først skal vi se på dette og lage en virtuell kopi. Da kan vi gå opp i foto og ta Create Virtual Copy. Eller så kan du høyreklikke, og da trykker du på kontrolltasten. Og da ser vi at vi kan lage en virtual kopi, eller copy som det da vil hete. Og så kan du jo spørre deg hvorfor skulle vi ønske å lage en virtual copy? Jo, det er fordi at kanskje har jeg lyst til å prøve ut forskjellige ting. Kanskje skal jeg lage en som jeg lager rett og slett en, at jeg ønsker å ha en i sort-hvitt. For eksempel, jeg ønsker å prøve ut forskjellige versjoner, og da kan jeg bruke virtual copy. Man kan også gå her opp på foto. Hvis jeg er veldig nå fornøyd med dette bildet, så kan jeg gå ned og sette en rating. For eksempel en 5 stjerners rating. Her er det det samme som i stad. Man kan også kontrollklikke og sette da en rating direkte inn her. Sånn at da ser vi, nå ser jeg jo at denne, vår kjære horisontlinje er jo blitt superskeiv igjen, så da følte jeg ikke helt med her, sånn at vi bare retter opp den. Så den kan dras både langs horisontale og vertikale linjer den her. Det siste vi skal se på, det er for eksempel hvis jeg bruker en innstilling. Si at jeg har brukt en innstilling her, jeg har rettet opp bildet, jeg har laget det til sort-hvitt, jeg bare drar på noen ting her, bare for å få si at jeg er veldig fornøyd med denne innstillingen. Og da har jeg mulighet til å gjenbruke. Da kan jeg enten ta her, copy, og da bare tar jeg copy på alle de tingene jeg har gjort om. Så går jeg over til neste bilde, og så kan jeg velge paste. Det er en måte som du kjapt kan ta med deg det du har gjort. Dette kan man så klart da gjøre på andre måter også. Man kan også velge bare previous. Da bruker man den man sist brukte, og det var jo dette sort-hvitt-bildet. Og da ser vi at den gjør om. Her så jeg det lå inne at den har justert bakgrunnen også. Det var jo ikke helt heldig her, for da ble den jo faktisk veldig skeiv. Da skal jeg bare dra, nå ser vi, drar vi vertikal langs den der, og så sier vi at det er ok. Så det er en måte som du raskt kan, så du kan bruke copy-paste, du kan bruke previous,
Eller så kan du også faktisk velge flere bilder, hvis du har flere lignende bilder, og så kan du jobbe i noe som heter synk, og da vil den jobbe med alle 3 bildene. Det kan jo være en måte å hurtigredigere på, og så går man inn og finredigerer hvert bilde etterpå. Lykke til!